Hei og velkommen til en ny video. XXX, også uttalt som Triple X, en film fra 2002. En amerikansk actionfilm som regissert av Rob Cohen. Og en av filmene har med seg Vin Diesel I hovedrollen. Og de andre som med Samuel Jackson, William Hope, Danny Trejo, Asia Argento, Martin Sukas, Michael Roof, Richie Muller, Verne Dehen og Tony Hawk gjorde en cameo appearance I filmen. Faktisk, yes, det var ikke klar over. Og Josh Todd gjorde en appearance I denne filmen her. Yes, det var litt cameo her. Og Mike Vallely gjorde også en amerikansk cameo her. Og Mike Vallely med her. Han gjorde også en cameo, han faktisk kameramann og ekstramann på setet, og han var også med her. Oi, Rammstein var også med her, som seg selv. Han var også cameo. Rammstein hadde cameo her. Faen, jeg går glipp av mye, altså. Ok, denne filmen landet det at en tidligere ekstremsportutøver blir rekruttert av myndighetene til å jobbe undercover på et spesialoppdrag. Ja, det plottet. Og hva synes jeg om det plottet Boring! Og grunnen til at det kjedelig plott fordi at denne filmen hermer for mye til James Bond. Dette akkurat som en James Bond-film, denne filmen føles og ser ut som en James Bond-film. Jeg tuller ikke, bare se denne filmen, den jo sånn som James Bond. Hvorfor må alle franchiser herme til James Bond? Jeg blir så irritert. De kan ikke franchiser lage sitt egne ting da. Lage deres eget produkt I stedet for herme. Det var sykt irriterende altså. Og ja altså. Det gode ting her. Altså Vin Diesel gjør en god jobb. Og skuespiller godt der. Jeg synes regien sitt. Action-scenen veldig godt utført. Musikken her Randy Edelman. Han komponerer veldig god musikk her. Kan du si? Action-scenen, altså stunt-scenen, veldig bra. Det veldig godt utført. Denne filmen her en James Bond-film. Ja, det ikke så mye sex her da, men ja, det var bra da. Noe som ikke hermet til James Bond da. Det I hvert fall bra. Men denne filmen altså. Altså, dette ikke det beste jeg har sett altså, men en god, ja, jeg synes det en god film, men den hermer for mye til James Bond og Samuel Jackson spiller jo her, han jo akkurat sånn som M I James Bond. Bare, her et oppdrag, nå gjør vi, han testet Alexander Cage da, spilt av Vin Diesel. Gjør han noen tester, han vet jo ikke at han blir testet en gang. Og så liksom, ja altså, du har jo utført testen våres, du mann for jobben våres. Og vet du hva, når du gjorde seg testen så har du faktisk begått lovbrudd og vi kan få det I fengsel og innsatt I flere år, faktisk. Hvis du ikke gjør jobben vår, så han får et dilemma noen gang. Og så godtar Alexander Cage da, at han skal være med på dette her, da. Så det liksom M da, sier. James Bond, I need your help. Do this mission. Aye, aye, sir. Og så drar han på det oppdraget, og så viser det seg at agenten han skal jobbe med, hun jobber for en russisk etterretning, da, som han ikke får vite om før senere I filmen da, og jobber for NSB, som da det russiske etterretningen da. Altså, London har CIA, og Russland har NSB, altså den russiske etterretningen da. Så noen gang så det en agent, sånn som I James Bond. En agent treffer en agent, så kliner de, så har de seg, liksom. Og så får vi vite at, oi, hun en hemmelig agent, hun hadde faktisk litt sånn hysj-hysj. Faen, hvorfor må de herme til James Bond? Ja, nå banner jeg litt, men ok, hallo. Må dere stjæle fra andre produkter da? Lag dere ikke eget? Det så vanskelig? Bli original! Ok, men dette en god film da. I en av filmene 6 av 10. 6 av 10, den var god. Det en god film, men alt for mye herming. Men Rob Cohen, du gjør en god jobb. Så ja, det var XXX fra 2002. Jeg vet ikke om jeg sendte å se flere
XXX-filmer for en stor franchise, og det herming vi etter James Bond. Så ja. Men hvis du likte denne videoen, gi en like, abonner på kanalen hvis du ikke gjorde det. Og så ses vi neste video. Ha det bra.